Du kan ikke vise oss hvordan vi regner pi en gang til, eller? Klart jeg kan det, Lars. Først tar du og tar det tallet der, og så ganger du med det andre ved siden av, og så lærer du merkelige tallet på siden der igjen. Så tar du og plusser på den andre, og så ved siden der. Kan vi eller, Lars? Ja. Ok, det er fint. Da tar vi fri, folkens. Hei! Har du klart å slått deg? Går det bra? Går det bra, Benny? Vet du hva? Du skal få lov å være inne i friminuttet. Men husk å slå av de sittene du har. Ja. Hva skjer da? Matte. Kjedelig. Bankkapellen i skolen, så da? Vi tar han etter skolen. Ja, faen. Knuser trynet på han. Han må få litt. Jævla penny hårfagre. Ja, snart. Etter skolen. Jeg går og spiser snart. Snakkes. Hei! Jeg er Helge. Hva heter du da, vennen min? Du Penny. Penny, å, så søtt. Så jeg har lyst til å ta salmen med meg. Sikkert. Ja. Israel inntatt Kanaan. Da Josfa var død, spurte israelittene Herren, hvem av oss skal først dra opp og skjedde Kanaan? Altså, er det noe som plager deg? De store guttene måtte meg. Plager de store guttene deg? Ja. Men hvorfor gjør de det? Det er jo ingen av de som mobber en sånn søt liten gutt som deg. Hæ? Men det er jo ingen kommer til å mobbe deg med. Det skal nok Gud sørge for. Og jeg skal nok gjøre mitt beste på å passe godt på deg. Gå vekk. Nei, ikke redd for meg. Ikke redd. Det er helt naturlig. Gå vekk på deg. Gå vekk. Det tar deg. Det er sånn Gud. Hva som skjer? Faen, nå får vi. Gud ser meg da. Er det en ting jeg har, så er det Pedro. Gud, det farlig, Gud! Gud, ta det! Jævla! Jævla kødd! Ta det før. Sorry for at jeg mobber deg.
Jævel her. Jo, først tar du det ene tallet her, og så ganger du på langsiden der, og så tar du og så plusser du på der, og så tar du... Å, faen, den jævla to. Au! Au, snu! Au! Så, så jævla. Trenger du for det? Ja, ta den. Ja, ta. Nei. Jeg må bare gå hjem. Du ser at du gjør det her. Det blir ikke Gud og deg. Ha ha ha.